Takk, president. Mitt spørsmål går til arbeids- og inkluderingsministeren. Jeg må innrømme at jeg fikk store forventninger før påske, da statsråden var veldig tydelig i sin retorikk om at flere innvandrere må komme seg ut i arbeid, og at det også var på tide å stille flere krav for å lykkes med det. Vi vet at færre innvandrere er i jobb enn befolkningen ellers. Det får store konsekvenser for den enkelte som ikke får ta del i det viktige fellesskapet en jobb gir. Det får store konsekvenser for familien som kanskje må leve på en eller ingen inntekt fra lønnet arbeid. Og det er et stort tap for samfunnet vårt som sårt trenger både arbeidskraft og skatteinntekter for å finansiere velferden vår. Jeg mener et av de aller viktigste tiltakene vi gjør for å sørge for at flere innvandrere kommer ut i arbeid, handler om å gi dem den kvalifiseringen som arbeidslivet etterspør, og at de lærer seg norsk. Det å kunne norsk, det er viktig både for å delta i samfunnslivet, og ikke minst også for å få respekt for grunnleggende norske verdier. Så er det i tillegg viktig at vi stiller tydelige krav og forventninger til den enkelte. Det handler både om å bry seg, og det handler om å tro på enkeltmennesket. Krav til integreringskontrakt, krav om å oppnå et visst nivå i norsk, og krav om aktivitet for sosialhjelpsmottagere, mener jeg er gode eksempler på det. Tittelen på stortingsmeldingen som statsråden har presentert for Stortinget, det er «Å stille krav og stille opp». Og derfor så hadde jeg også en tydelig forventning om at det kanskje også kom flere tydelige krav til den enkelte innvandrer som skal integreres i samfunnet vårt. Men konkrete krav til den enkelte mangler dessverre i regjeringens melding. Kan statsråden gi meg et konkret nytt krav som hun vil stille til innvandrere som står utenfor aktivitet som hun ønsker å gjennomføre denne sesjonen? Statsråd Tonje Brenna. President, et helt konkret krav er for eksempel at vi nå utvider retten og plikten til introduksjonsprogram til å gjelde nyankomne opp til 60 år. Det er et veldig tydelig krav hvor vi forventer at også godt voksne innvandrere kommer i aktivitet og arbeid, sørger for å ha en inntekt de kan leve av og klare seg selv. Så deler jeg egentlig virkelighetsbeskrivelsen langt på vei som representanten framfører knyttet til at dette handler om norskopplæring, det handler om introduksjonsprogrammet og det handler om hvorvidt vi for eksempel vektlegger arbeid og utdanning når vi vurderer hvilke kommuner nyankomne skal bosettes i. Alt dette berøres jo i stortingsmeldingen og er en viktig del, er ulike viktige brikker i målet for å få flere i arbeid. Men så mener jeg også, president, at vår satsing på jobbsjansen, som har veldig gode resultater på å få innvandrerkvinner i jobb, har vært veldig viktig. Jeg mener de endringene vi gjør i introduksjonsprogrammet som arbeidsretter det tydeligere og bedre forbereder innvandrere på å delta i arbeidslivet er viktig. Jeg mener faktisk, president, at redusert barnehagepris er en veldig viktig del av det å ha færre barrierer mot deltakelse, det at du vet at ungene dine har det trygt og godt på dagtid mens du jobber, og at du har råd til å benytte deg av det tilbudet. Og jeg mener også at de endringene vi har gjort nå med å lage et nytt norsk opplæringsprogram som du kan benytte deg av mens du er i aktivitet, er veldig viktig for å sørge for at folk kan tilstrekkelig norsk, både for å ivareta sikkerheten på den enkelte arbeidsplass, men også å være mer attraktiv i jobbmarkedet, fordi vi vet at norsk er den største barrieren mot deltakelse. Så vi har gjort en rekke endringer allerede. Jeg er innstilt på, president, å gjøre fler, men jeg mener at det er veldig presist beskrevet egentlig i titlen på meldingen, nemlig at vi både må stille krav og stille opp. Det å bli integrert er en lang prosess, men det viktigste målet vårt må være å få flere i arbeid og aktivitet. Og president, kombinasjonen av regjeringens arbeidsmarkedspolitikk og denne stortingsmeldingen legger godt til rette for at vi skal lykkes enda bedre med det fremover. President, jeg er helt enig i alle tiltakene som statsråden kommer med, men det som statsråden presenterer som et nytt tiltak, det er jo ikke et tiltak som vil treffe dem som i dag er innvandrere i Norge, som står utenfor arbeidslivet. De som statsråden også er veldig opptatt av at skal inn i arbeid, som jeg også er veldig opptatt av at skal komme seg inn i arbeid, men det stilles også ingen nye krav til dem som allerede har kommet til Norge i dag. Vi vet jo for eksempel at det er en større andel av innvandrere som mottar sosialhjelp sammenlignet med befolkningen for øvrig. Det er jo veldig alvorlig at de ikke kan leve av inntekt, forsørge seg selv til det beste, som også gjør at de også kunne ha kommet seg i større grad ut av vedvarende lavinntekt, hvor vi vet at innvandrere dessverre er overrepresentert. Derfor så mener jo Høyre at en av tingene vi kunne ha gjort var å innføre en aktivitetsplikt nettopp for de her sosialhjelpsmottagerne.
da starte også med dem som opp til 40 år, for å sørge for at de kan komme seg raskere ut I jobb. Det et tiltak statsråden vil innføre fremover? Statsråd Brenna. President, jeg mener vi må ha med oss at de siste årene så har andelen blant innvandrere som har gått fra utenfor arbeidslivet til innenfor arbeidslivet, økt mer enn I befolkningen for øvrig. Så at det også gode tall på dette området. De siste årets økning har bidratt til å få veldig mange flere innvandrere I jobb. Så jeg bekymret for, president, at egentlig det sånn at I stort så har fattigdom I Norge byttet farge. I dag brorparten av de ungene som vokser opp I en familie med vedvarende lav inntekt, barn av innvandrere. Og vi vet også at det har veldig mye å si for dine forutsetninger for å klare deg både I skolen og senere få delta I arbeidslivet. President, jeg tror ikke jeg skal si ja eller nei til noen konkrete forslag over bordet akkurat nå, bare Jeg egentlig åpen for å vurdere det aller meste, president, for jeg mener vi må gjøre mer for å få innvandrerbefolkningen vår I arbeid, både av hensyn til dem, men ikke minst fordi akkurat nå har vi jo en ubrukt arbeidskraftreserve som bor I landet vårt, og som vi med fordel kan få I aktivitet, også for å løse de store oppgavene vi står om for som samfunn. Lønseth. President, det vel nettopp det at regjeringen åpen for å vurdere og utrede diverse tiltak som ganske betegnende egentlig for integreringspolitikken til denne regjeringen. Hvis du går gjennom den meldingen, så det utrolig få konkrete tiltak. Det en litt tydeligere retorikk om at man skal stille tydeligere krav, men kravene uteblir, og tiltakene skal utredes. Det betyr I praksis at vi har en tapt mulighet som kunne ha ført til at vi fikk enda flere innvandrere ut I jobb. Jeg også fornøyd med at det stadig flere innvandrere som kommer seg ut I arbeidslivet, men det kan vi ikke hvile på. Det fortsatt sånn at det vesentlig færre som sysselsatt I andel av innvandrere enn befolkningen ellers. Men noe av utfordringen også at regjeringen har gjort veien inn I arbeidslivet smalere. Det vanskeligere nå å få en sjanse til å komme seg inn I arbeidslivet, enten gjennom et bemanningsbyrå eller som midlertidig ansatt, noe som faktisk ville ha gjort muligheten til å prøve seg og faktisk få en varig jobb. Hvorfor har regjeringen valgt å gjøre veien inn I arbeidslivet smalere når det særlig rammer denne gruppa? Statsråd President, jeg forstår at Høyres gruppe I dag har delt felles talepunkter knyttet til at regjeringen gjør ingenting. Vi bare vurderer og utreder, og vi får ikke dette til. Men president, tallene allikevel helt klare. 150 000 flere har kommet I arbeid på vår vakt, 9 av 10 I privat sektor. Og det tar meg egentlig til det siste spørsmålet til representanten, fordi hvis det et så stort problem at vi har styrket retten til heltid, hvordan kan det da ha seg at både flere mennesker har kommet I arbeid, og at sysselsettingsandelen I innvandrerbefolkningen har økt mer enn I befolkningen for øvrig. President, dette gikk ikke spesielt godt på Høyres vakt. Nå går det betydelig bedre. Jeg tror, president, at hvis vi brukte kreftene våre på å være uenige om det vi uenige om, og enige om det vi enige om, anerkjente at det av og til også finnes gode resultater som kan komme av andre partiers politikk, så vi vil få til bedre mer I fellesskap. President, jeg innstilt på både stille krav og stille opp. Det bærer hele denne stortingsmeldingen preg av, og jeg helt sikker på at når Stortinget behandler den, og vi etter hvert fatter noen beslutninger, så kommer det til å bidra til å øke sysselsettingen også I innvandrerbefolkningen.